Der er Paul altså, som klamrer seg dette flyet her i midten. Og det, går ikke, det blir ikke så lang flyter, det gjør ikke det. Men Paul han kommer seg opp på flyet og tar imot publikums applaus. Paul, får du lov til det her av mora di? Ja, det var så vidt. Ja, det så ikke trygt ut. Nei, det var ikke trygt. Ingen tvil om at Paul er en aktiv kar, og når han ikke driver med musikk, da kan du regne med at han er i farta. Jeg heter Paul, jeg er 17 år gammel og kommer fra Larvik. Jeg beskriver meg selv som litt urolig, kanskje. Litt finne på masse rare ting. Altså, det å skate gir deg et enormt kick, men jeg tror nok det å stå på scenen for et stort publikum er aller, aller best. Når jeg står på scenen, så liker jeg å showe litt. Så jeg håper jeg viser publikum det i kveld, at jeg gjør noe jeg virkelig liker. It's not a silly little moment. It's not the storm before the calm. It's just the deep and dying breath of this love that we've been working on. Can't seem to hold you like I want to, so I can feel you in my arms. Nobody's gonna come and save you. We put too many false alarms. We're going down, and you can see it too. We're going down, and you know that we're due, my dear. We're slow dancing in a burning room. Go cry about it, and why don't you? Go cry about it, why don't you, yeah. Go cry about it, why don't you? My dear, we're slow dancing in a burning room. My dear, we're slow dancing in a burning room.